Thomas deler sine beste tips med oss. Jeg leser her i VG onsdag at kjendisstylist Jan Thomas han sier opp sin agent gjennom 5 år, Friedrich Birkmar. Mye av grunnen er fordi Birkmar uttaler at Jan Thomas er litt overeksponert i media om dagen. Hva tenker du om det, Jan Thomas? Altså, det skjønner jeg ikke. Altså, jeg har forresten tatt med egen mikrofon i dag, bare så tilfellet dere ikke har. Det har vi her, så det trenger men, du ikke ha med. Men det at jeg er overeksponert, det er bare tull. Ja, du mener det, men hvorfor brøt du da i tillegg til dette? Hvorfor brøt du med manageren din? Altså, jeg ønsker ikke å henge ut noen, å være ufin og sånne ting, sånn som han har vært. Derfor så pakker jeg det inn. Vi må si at han var en jævla kødd. Sånn kan vi ikke si. Han var en blodsuger av en homofob neandertaler, og det er faktisk de positive sidene hans. De negative sidene. Nå tar vi, du, Jan Thomas, vi skal ha det koselig, det er sommer. Ja, det er sant, det er sommer, og det er deilig. Og da skal vi snakke litt om strandtips. Ja. For du er jo da på en måte en sommerekspert. Hva er fint å ha på seg på stranda? Vi lurer litt på det. Hva er det perfekte strandlivet for deg, Jan Thomas? Altså, først så må jeg si, jeg har vært rundt på en del strender denne sommeren, og det er så mye rart. Små barn for eksempel, som ikke har trent i det hele tatt. Det er ikke antydning til veldefinerte magemuskler engang. Ja, men Jan Thomas, altså, du snakker om små barn her. Det er jo naturlig at de ikke er supertrente. Ja, si ikke det. Så kjæresten min er veltrent, og han er jo bare barnet. Ja, men det er jo... Ja, vi går litt bort fra dette her, da, for barn og sånt, for det er jo varmt på stranda. Det må vi si er veldig varmt, og et tips da er vel å få i seg mye væske, ikke sant? Nei, nei, og atter nei. Den eneste væsken du skal ha med på stranden, det er Prada-væske. Altså, det er en myte det at du skal drikke mye når du er ute i solen. For hva gjør væske? Jo, det tar seg opp i kroppen. Du blir puffy og får bulemage, og det er det ingen som vil. Ja, men, ja. Jeg ser med gru på disse som sitter på stranden med disse store vanntønnene sine ved siden av seg, og drikker av de som de var en sånn kamel? Altså, hvis du på døde og liv skal ha med deg drikke på stranden, så er det bare én ting som gjelder, og det er vanndrivende neslete. Ja, jeg tror ikke jeg kommer til å følge det tipset. Jo, du ser jo selv hvor puffy du er i ansiktet. Altså, da jeg kom inn her, så trodde jeg det var Michelin-mannen som hadde fått jobb i P4. Nei, nå må du gi deg, Jan Thomas. Altså, ok, til saken nå. Er det andre ting? I hvert fall en mumie. Nei. Er det andre ting man skal huske på stranden denne sommeren, Jan Thomas? Ja, det er veldig viktig å bruke maksfaktor. Ja, nettopp faktor 30 eller sånt pleier. Nei, sminken maksfaktor. Og så må jeg bare si, det er en ting som er så rart i Norge, og det er at når folk går på stranden, så smører de seg inn med en sånn, hvordan skal jeg si det, solkrem. Altså, jeg måtte ringe til Sharon, og så fortalte jeg henne om dette solkremfenomenet, og hun lo og glo og glo og glo. Ja, men herregud da, men det solkrem, det må man ha. Hva ditt råd det er da? Ja, altså, når det er sterk sol da, så må du smøre inn kroppen med vaselin. Nei. Da får man maksimalt ut av hver eneste solstråle. De borer seg inn i huden, og du får glød. Ja, men du får jo også hudkreft og sånn da, Jan Thomas. Ja, vet du hva? Da tenker jeg bare, da har du to alternativer. Å bruke sånn hvit, ekkel solkrem, og se som en mumie. Eller du kan smøre deg med vaselin og få the perfect tan from the heart of LA, og så får du heller ta den kreften med på kjøpet. Du, ja, takk for at du kommer, Jan Thomas. Fra en Jan til en annen, Jahn Teigen skal nå synge Det vakreste som finnes. Åh, det er kjempebra. Den handler om Kristoffer, den da. Nei, altså, den ble skrevet lenge før Kristoffer ble født. Før 1990? Ja, lenge før.